Hei og velkommen til ukas sytips. Nå har jeg forflyttet meg fra stua mi til et ommøblert syrom, og håper at jeg kan være med og inspirere både deg og kanskje flere videre fra syrommet mitt fremover. Da er det klart for ukas sytips igjen, og denne uka så går det på treing av symaskinen. Og da snakker jeg om den tråden som skal gjennom det bitte lille hullet i nåla, og er du som meg? Avhengig av godt lys, friske, opplagte øyne, og enkelte ganger så synes jeg at det er vanskelig å treffe det hullet. Da skal du få høre om hva som er mitt tips for å få til dette litt enklere. I dag så skal jeg vise et lite triks jeg bruker når jeg skal tre i tråden i nåla. På min maskin så følger det med en trådtreder her, men jeg skal se bort fra den, og skal vise et kjempegodt triks som jeg bruker. Og det er rett og slett å bruke en pinsett når du skal tre i. Da slipper jeg for det første å stikke meg på nåla. I tillegg så ser jeg at det er mye enklere å få til å treffe, og få til å ta den ut på baksiden etterpå. Det jeg gjør, det er at jeg først putter tråden i pinsetten, og så er det pinsetten jeg holder tak i når jeg trer gjennom hullet. Og så tar jeg ut tråden på baksiden med pinsetten, og legger den under. Det synes jeg er mye enklere enn å sitte og bruke fingrene.